Da skal vi begynne en Batacorva-inspirert stor flue på Stolten-tube for tidlig fiske. Ja, da skal vi begynne en Batacorva-inspirert flue. Trenger litt forberedelser, trenger litt større bit innen tube. Fluorescen oransje, en Stolten-tube. Den her 19 mm og veier 0,9 gram. Så først må vi brenne en liten flens, en liten kant. Jeg bruker den blå delen av flammen på lighteren, litt sånn god kant nå. Så skal den herde. Det er viktig, for at hvis den er varm, så er den så myk at da bare sklir tuben forbi. Så når den er herda, det har den der, så tar jeg da Stolten-tuben, trer den på innertuben, og da får du en veldig fin kant her, sånn som gjør at det stopper. Setter den på nåla. Sånn, sitter den godt fast. Så fester jeg tråden. Og fester tråden i forkant. Det er for å låse tuben og metalltuben. Så kan godt gi et par sur oppå tuben her. Sånn. Det ligger sånne fine riller på de her. Så, for å få den indre gløden nå, så skal jeg dubbe litt Fredin Glitz Alta Gold dubbing. Flash. Du kan sikkert bruke som flash på småflyer. Du bare surer på tråden. Helt vanlig, bare surer den over for at det skal feste godt. Går ned på innertuben. Drar dette her litt bakover. Feste tråden. Godt. Så hvis du nå har dubbnåla di, eller saksa, eller hva du har for hånd, bare pirke ut litt. Det skal bare være noe sånt. Sånn cirka. Hvis du vil ha mer effekt, så kan du plukke ut mer. Pirke ut mer. Ok. På den flua her sånn, så har jeg da en oransje undervinge. En litt kort undervinge den gangen her. Klipper av en bit. Tar av litt underull. Sånn. Klipper den rett. Sånn. Binder reversert. Det vil si forover. Safe turn, bretter den tilbake, prøver å lage en litt bred profil, sånn, fester den, by turn. Så er det sånn at den flue her sånn skal ha et tackle også, så vi får plukke et par til her sånn, sånn. Vi skal ha et oransje tackle, men først før det så skal vi på flash, og jeg bruker et UV-flash, og kobber. Plukker jeg ut litt. Binder jeg det inn litt på siden. By turn. Tar tak i flasjet. Legger det litt på skrå så du får en liten V. V'en ser sånn ut for øvrig. Jeg skal få den så godt fordelt. Så klipper jeg litt flash, og da er det liksom litt forskjellige lengder. Ja. Så skal det være et oransje American Saddle Hackle. Jeg kjører Esprit-metoden, har juksa litt, det vil si jeg har bare nappet av dette her pjuset som følger den stammen. Så litt preparering av den fjæra. Foran på fjæra så lager jeg en sånn liten tapp som jeg da klipper. Den lille biten der sånn, det er den jeg fester. Akkurat i overgangen, med et par litt sånn tighte tørn. Så går jeg ned på innertuben. Så skal jeg dublere det hackle. Litt spidd på fingeren så du kommer i gang. På dratt fibrene bakover. Så følger jeg rett og slett. Drar jeg fjæra bakover. Litt foran forrige surring hele tiden. Drar det bakover. Sånn. Strammer jeg ganske mye når jeg gjør dette her. Altså, det er ikke noe sånn pusegreier, det må tåle å liksom bli brukt dette. Feste tråden. Forsegler den. Klipper den inntil. Sånn. Da har vi liksom undervingen og flashet, eller kroppsdubbingen av flashet på plass. Og hackle. Så kommer andre vinge. Den er også oransje. Prøve å finne noen som er litt, sånn litt lengre,
den här har lite sån är liksom orange sunburst, den orange färgen här liker den väldigt gott, men lite sån gulet I tipparna. Klipper den av, drar ut underrull. Det är för att inte flugan ska bli för kladdete. Klipper den rätt. Så. Binder reverserat. Vi ser forover för att kunna brette bakover. Solide turn. Litt sånn å bygge på. Bra. Brette tilbake. Så for å få en bred profil på dette nå, så må du bruke litt sånn tommel og negl for å få dette spredt utover. Så det ikke blir bare en tynn strek oppå, men at det en bred, fin profil. Fester. Bra. Da har vi på en måte festet to vinger. Bred profil. Vi har litt flash under. Vi skal ha litt flash på den her også. Og da leter jeg etter bare kobber I den flashen min. Selvfølgelig bruker rød, og du kan bruke masse forskjellig. Men jeg bruker to nå på den her. Litt på siden, litt lange. To turn. Ups, jeg løsner den. Jeg tar den ut da. To turn. Sånn, det er godt. Ta tak I flasje, drar litt på skrå. Du får en liten V. Du får fordelt I vingen. Fester. Sånn, da ligger det liksom I hele vingen. Så, skal vi ha et flash, nei, et hackle. Og hackle da, det et svart American Saddle. Litt det samme, jeg har forberedt det. Kjører litt Espli-metoden. Så har vi lager en sånn liten tapp foran. Jeg skal ikke ha så mye svart nå, så jeg tar litt lenger inn. Klipper til en liten sånn, så binder inn, fester den, sånn, et harde turn, ned på innertuben. Så, dubler jeg igjen, litt spytt, drar fiberne bakover, sånn, det ble jævlig bra. Fester. Sånn, da den godt festet. Sånn. Da har vi, da justerer jeg litt flasjen som henger her, dubbingen, sånn. Den indre gløden. Og så skal vi ha en overvinge da, I brun teppelhund. Og da vil jeg ha en så lang vinge som overhovedet mulig. Det passer. Klipper jeg den helt inntil, for jeg vil ha hele lengden. Har litt underrull, dette tempelum, veldig, veldig mykt og fint. Klipper jeg da en helt rett kant. Sånn. Snur den, binder den reversert, som jeg gjør med alt. Legger den ned. Fester. Sånn, godt. Så skal jeg da bre den her utover, og da det viktig å bruke tommel. Neilene, for å få en bred profil. Den går akkurat over litt av det oransje der, sånn, perfekt. Fester. Sånn, så fine farger, vet du. Åh, fytti rakker, det helt nydelig. Så det sånn at jeg liker en sånn med det jeg kaller altså, en liten kort enn foran, for å få en liksom, litt kraftigere front på flua. Så da leter jeg etter, hvis jeg kan finne noen litt sånn korte hår, det alltid noen korte hår på en sånn som dette her. Da fant jeg en liten bit som var litt kortere hår. Klipper jeg av den. Tar ut underrullet forsiktig. Måler litt rann, ikke kan bli for lang. Den helt perfekt. Klipper den der. Helt rett og fin. Binder den her, også reversert. Sånn. Prøver å holde meg på den lille hodet jeg hadde. Ikke skli ut på innertuben. Bretter den tilbake, og så skal den bare da gi en ekstra bred profil foran. Sånn, fester den. Sånn, da ble jeg fornøyd med. Da får du en litt bredere profil, litt mer, litt kraftigere front, uten at det blir liksom kladdete for mye. Da har jeg kommet til hvor kongen av Superlim setter I gang, og litt superlim på bindetråden,
for å avslutte flua. Ja, så tar jeg da en litt av en suplim på huet. Tar en halvstikk. Drar den forsiktig inntil med mine skjelvende hender. Strammer litt så den låser seg. Klipper og lar den tråden bare henge der. Det for at jeg ønsker ikke å begynne å tulle med den knuta, så jeg vil at det skal trekke litt inn. Og da, folkens, da begynner det å ligne på en ferdig flue. Da skal vi ha den her ut av nåla. Så det sånn at jeg kan ikke klippe den her nå for noe lint. Klipper jeg den helt inntil. Sånn, det blir bare en sånn kort sak. Ta fram lighteren, blå delen av flammen. Litt å renne etter, sånn. Så vi ikke brenner flua. Sånn. Så setter jeg den på igjen og venter litt til den herder. Sånn. Og det kan jeg si da nå, at hvis du har åpninga di, for eksempel i Trøndelag nå, la meg si sånn, åpninga i Sjølaskjelva, og du har med den flua her i boksen, da, og det litt sånn, jeg skal ikke si jævlig mye vann, men at det litt vann, litt kald temperatur, da begynner vi å snakke, altså. Vi gir bare litt lim for å forseile litt til. Kan du selvfølgelig bruke en lakknål, og det sikkert mindre sjanse for å søle med lakknål. Men landskapen lenger leve. Sånn, der vi ferdige. Og du kan si sånn at den Sean Staunton-tuben, den sånn at du kan sette på en styreslange, hvis du ønsker det, eller du kan bare ha en løstengende krok. Men dette mønstret her, det et kjempemønster tidlig i Trøndelag.